sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag skal vi smake på det vi fikk i juni-esken av Tokyo Treat. Vi var vel ganske fornøyde med den esken, det var mye godt, og så var det en ting vi gruer oss veldig til å smake på. Men, sånn går det. Vi linker videoen under her hvis ikke dere har sett den. Hvis dere har lyst til å se hva vi fikk i esken før dere ser at vi smaker. Men vi hopper rett i det, fordi vi vet at dette kommer til å bli underholdning, folkens. Det første vi skal smake på tror jeg ikke er farlig i det hele tatt. Det er... Jeg gleder meg jo til. Choco-corn. Choco-corn. Noe som jeg visste... Jeg vil innbilde meg at det er den Tokyo-varianten av... Sombreros. Sombreros og Smash, kanskje. Det lukter godt, folkens! Lukt! Det lukter sjokolade. Det lukter falsk sjokolade, men det lukter sjokolade. Det er sånne små stjerner. I hvert fall ikke Smash. Nei, men det var godt. Ja, det var faktisk veldig godt. Så jeg tror vi skal ha den her i nærheten, sånn til når vi smaker på andre ting som kanskje ikke er fullt så godt. Nei, vi hopper rett inn i mikrofonen. Det er litt morsomt da, for da har vi fått en leke i tillegg. Ja. Det er jo gøy. Det er da sånne små, bare sånne sukkertøy av noe slag. Takk. Ja. Ja. Trenger bare igjen. Noe sier meg at det her er sånn godteri som var bedre når vi var små, men ja, det smaker. En kort å smake knott eller noe. Og den løste seg veldig fort. Så den forsvant egentlig før jeg rakk å... Altså den var ikke... Det smaker litt sånn stivna bruspulver på en måte. Ja, altså den var ikke vond, men det, altså, det smaker veldig søtt da. Og ikke helt sånn type godteri som jeg liker. Noen... Altså, han smelta på tunga, så han forsvant egentlig før jeg rakk å smake noe særlig. Men det var ikke noe sånn usmak på det, var det ikke. Hvorfor i all dag valgte du det nå da? Fordi da har vi gode ting til slutt. Det her er da altså tørka blekksprutsnacks, folkens. Nå får jeg sånn det der Snapchat-filtret. Og altså, vi gleder oss ikke til å smake på det her. På ingen som helst måte. Look. Nei! Lukta kom ut ganske fort, for å si det sånn. Jeg vil hvert fall ikke lukte. Nei, nei. Jeg vil ikke smake. Jeg kan jo si at jeg skal være første til å innrømme at jeg visste ikke at blekksprut så sånn ut. Vær så god, Pia. Ta en blekksprutstrå. Oh my... Altså, lukta er veldig sterk, folkens. Det var jo... Boom. Det fikk jeg hodet. Ja, nei, men altså, det er ikke noe annet å gjøre enn å hive innpå, som man sier. Jeg vet ikke, altså, det som bekymrer meg litt er at jeg vet ikke hvordan del av blekkspruten det her er. Ja, for det spiller veldig stor rolle, vet jeg. Jeg føler at det gjør det. Kom igjen da. Ja. 1, 2, 3. Pia! Det hjelper ingenting! Hele vitsen med det her er at du skal smake på den! Ja, jeg vil ikke. Jo! 1. Ikke kast den! Jeg vil ikke ha sånn rundt hele stua. Nei. Ok, 1, 2. Jeg kommer... Seriøs? Kom igjen da! Så blir vi ferdig. Ok. 1, 2, 3. Eww! Eww! Æsj, det er kjempesalt! Du har ikke bitt av meg! Nei, men jeg har jo suttet på den! Hva synes jeg? Hva synes jeg? Den da? Nei, takk. Blæh! Oh my god. Oh my freaking hell. Ok. Ellers takk. Ok, nei. Nei. Nei? Nei. Åh, den lukter jo helt... Skal vi ta sjokoladeblad? Ja, takk. Fort og gærlig. Jeg vil ha den blå som ikke det finnes. Lilla får du. Ja. Så jeg den grønne. Ja, søt da. Ja, men hva skjedde med 3 da? Altså 1, 2 og 3? Den forsvant med blekkspruten. Den smaker ingenting. Den smaker ikke. Du får et hint av sjokoladesmak, men det er veldig lite. Jeg merker jo at jeg tygger, men det smaker jo ingenting. Nei. Det smaker som sjokolade som er i julekalender og sånn. Ja.
Her er det da en sånn kjærlighetting og bruspulver. Ja, men da kan du få lov til å smake på det. Yay! Kjærligheten var god. Bruspulver var godt. Dette kan jeg spise opp. Ja, men skal vi gjøre det etter vi har filmet video? Vi hadde noen sukkertøy som skal boble i munnen. Igjen, jeg er skeptisk. Skå. Yay! Fancy! Men hva, det ser ut som en sånn brusetablett. Altså, når han skulle skumme i munnen, var det det du sa? Ja. Men hva vil det si, liksom? At hvis skum, vet du hva, eller? Ja da, men liksom hvor mye? Han smaker sånn tyggegummi. Altså, det bobler jo ikke ut av munnen på en måte, men det, altså, det bruser litt. Hvis det er det. Han bruser opp i munnen. Mm-hmm. Forestiller jeg liksom at du putter en brusetablett i munnen. Altså, jeg hadde jo håpet at du skulle skumme litt sånn ut da. Kanskje. For at du skulle bli litt moro. Men nei da. Ja, for det er ikke meningen at man skal løse det opp i vann. Nei. Neida. Det står at han vil liksom få masse skum med en gang du putter den i munnen. Det vil jeg ikke helt si. Og så står det liksom, overrask vennene dine med dette sukkertøyet og se hvordan de reagerer. Ja. Og så bare reagere på. Neida, det... Jeg er egentlig ganske over den her nå, jeg. Helt til slutt er det de mørke sjokolade KitKattene. Kitty Kitty Cat. De kom i sånne små, sånne søte sånne porsjonspakninger, alt jeg vil si. Igjen, det her er jo litt sånn, for jeg liker jo ikke mørk sjokolade. Nei, og jeg heller er ikke så veldig glad i det. Den her da smelter jeg litt sånn. Litt sånn veldig. Det smaker KitKat samtidig som den mørke sjokoladen tar helt over smaken. Ja. Men bedre enn mye av det vi har smakt på i dag. Det er det. Det var månedens taste test på Tokyo Treat. Gi denne videoen her en tommel opp, fordi vi har vært så flinke å spise tørka blekksprut, folkens. Hva gjør vi ikke for dere? Selv om Pia prøvde å sno seg unna. Men, nei da. Tusen takk for at dere så på. Jeg har en sånn der smakseksplosjon i munnen min akkurat nå. Men uansett, tusen takk for at dere så på. Vi snakkes, og... I don't know. Ha det! Ha det! Jeg tenker null, tydeligvis. Det var sånn en av gangen styrkesukter. Sånn er det bare... Oh my